Jeg heter Mari Moen Holsve, og det jeg som har skrevet årets sommerlesfortelling I selveste bokåret 2019. Det her, det Asbjørn og Astrid, og de hovedpersonene I årets sommerlesfortelling. Jeg håper du har lyst til å være med dem på eventyr, og så håper jeg at du kommer til å lese masse bøker I sommer. Oliver veivet med armer og bein, slo hodet mot trestammen og deiset videre. Til slutt klarte han å gripe fatt I en grein. Han tviholdt I den og fant endelig festet I føttene. Tiril stod med hjertet I halsen og kikket opp mot ham. «Går det bra?» spurte hun. «Ja da», svarte Oliver. Jørn, de mest lånte bøkene I sommerles, de det jo du som har skrevet. Ja. Og fortell, hvorfor tror du vi ekstra glad I sånne spennende detektivfortellinger? Ja, ja, mange av oss liker jo det som spennende da, ikke sant? Å kjenne på den kriblingen I magen og det å være nysgjerrig på hva som skal skje på neste side. Og det det som får oss også til å bla videre, ikke sant? Lese ut kapittelet, lese neste kapittel. Så den nysgjerrigheten jo det som skaper leselyst, tenker jeg da. Sommerles Norges kuleste lesekonkurranse. Og hvis du har lyst til å være med, så trenger du bare å gå inn på sommerles.no og lage deg en profil. Så det bare å begynne å lese. Og jo mer du leser, jo mer poeng får du. Og når du har nok poeng, da kan du levele. Og på level 10 og 20 og 30, da kan du gå på biblioteket og hente deg en premie. På sommerles så kan du lese hva du vil, og du kan høre på lydbøker. Du kan konkurrere med bestevennen din om hvem av dere som får høyest level, eller kanskje dere har lyst til å prøve å bli de som leser mest I hele Norge. Sommerferien blir mye mer spennende med sommerles.